About is. Velkommen til min videoblogg. Jeg er presser og til jeg spekk vår videoblogg. Tralalalala. Hei, og velkommen til videoblogg. Det er morgen, og jeg sitter da bare her og snakker med dere. Jeg må skru på kaffen først, for jeg fortsetter her. Nå er kaffen på G. Så må jeg ha noe å spise på. Tenkte ikke på det. Ja, jeg sitter her og spiser banan da, hva mer vil dere vite? Er det så forferdelig freaking spennende? Ja. Altså, det er kjempefint vær da. Bare sånn kjedelig pjatt. Fælt som det skal mase den der da. Ja. I alle fall, jeg har det godt. Jeg lever. Og nå er det breakfast time. Er det egentlig lunsj? For klokka er vel egentlig 2. Nei, det blir nesten middag. Bestemor spiser middag klokka 1. Tenk å spise middag, det er litt sånn... Når jeg tenker middag, så tenker jeg litt sånn... 50, ja. Jeg hater de slangene her. De henger i slinterne, sånn... Akkurat som det hvite på apelsinen, det er jo fælt. Så er det sånn... Jeg har hørt at i den siden her av bananen, så skal man aldri åpne. På grunn av at der kan edderkopper ha lagt egg. Nå fikk ikke jeg så veldig lyst på den bananen her, egentlig. Men... vi snakkes da, dere! Vi gjør jo det. Ha det godt.